Fra Narvik skal deltakerne fraktes langt av gårde. Hele 88 mil til Kirkenes, som ligger langt nordøst og helt på grensa mot Russland. Reisen går over to dager, og på veien dit skal de få være turister før de siste tunge etappene frem til finalen. I Polarparken nord for Narvik vil de få møte mange av villmarkens dyr. Og det venter dessuten en svært spesiell opplevelse. Nå er det polarekspedisjon. Da er vi klare for isbjørnene, eller hva det er for noe. Det jeg håper er at dere som ikke har fått sett røyskatt, får se røyskatt nå. For foreløpig er det bare jeg og Erik som har sett røyskatt. Så jeg er helt sikker på at du kan kommunisere med røyskatt. Røyskattfiskeren. Jo, jeg kommer. Det første vi skal se nå er hjort. Begynn med hjort. Når du kom, så stakk han. Ja. Ser ut som en liten tiger. Ja. Og en stor katt. En stor katt. Tiger er kulere enn katter. Prøv å skrape av barken, er det det? Du lukter jo nå. Kjenner du lukta? Ja. Det er sånn som lukter av sokkene dine, Erik. Ser du den? Ja. Å, fy flate, ja. Det var skikkelig. Våt ull. Lukter det sånn? Ja. Han gnir, og så lukter han på dette. Det er litt som å stikke fingeren i rumpa og lukte på dette. Det vet jeg ikke. Det har jeg ikke prøvd. Der er det ull. Det sier jo litt om den gjengen her. Det er veier her, og vi har fått et kart. Men vi velger nå å gå utenom veien, og heller tråkke gjennom skav. For det er det vi er mest vant til. Der er den! Jeg tror det, altså. Der! Se! Hallo! Hei, hei. Velkommen til Polarpark. Takk for det. Forstår du sånn at dere har lyst til å være med inn til Jålbanen? Men inn og ta på dem, liksom? Inn og få seg et ordentlig godt ulbekyss. Nei. Absolutt. Inn der. Nærkontakt. Kose med ulven. Øystein er allergisk og må avstå fra å møte ulvene, og det kan jo hende han er like glad for å slippe. Ulvene i parken har blitt sosialisert gjennom systematisk jobbing over flere år, men å hilse på ulvene krever likevel at det tas noen forhåndsregler, og gjengen får nøye instruksjoner om hvordan de skal forholde seg før de får møte ulvene. Men vi kan klappe dem. Ikke klappe. Vi kan stryke rolig og finne noen gode punkter bak oppfyllingsmangen i bak i låret. Så det er akkurat som med kona og andre. Lukt- og smakssansene til ulvene brukes aktivt når det skal hilses på andre individer. Når de skal bli kjent med hverandre, innebærer det både synging og intens lukting i fjeset. Og de bruker gjerne også tungen grundig, både i fjeset og inni munnen. Derfor er det viktig å slippe de til og holde munnen åpen. Og bare kose med. Kjenn på pelsen. Jeg fikk meg tungekyss. Det var nydelig. Godt inn i kjeften. Det er det sykeste jeg har sett. Det er bedre enn det som Ellen gir meg. Det kommer jeg aldri til å få vekk. Det var liksom tenner mot tenner. Men det triner ut. Så opp. Jeg har ikke høy hatten, jeg merker det. Ja, bare kommunisere litt med den. Der, ja. Mens vi har dem her oppe i lag med oss, så kan vi prøve å ule litt. Temperaturen sier at det er tide å forlate ulven vi kjørte. Tide med ulv. Jeg hadde den tunga, den var så langt, den var nedi lungene mine. Så er det. Jeg fikk også slikker igjen. Det er jo noen sånne visdomstenner eller sånn, som jeg ikke kommer til med tannbørsten.